Har du lyst å kunne gå ut i hagen din og nappe opp en sånn flott kålplante, så er det helt mulig å gjøre. Det du gjør med kål, eller kål generelt, for eksempel sommerkål, spisskål, knutekål, kålrot, så dyrkes disse her alle sammen på den akkurat samme måten. Du tar et tomt pluggbrett på våren, gjerne i mars måned, innendørs da. Og så fyller du de med jord. For å gjøre det litt enklere, så bruker jeg sånne jordauser, for da får du litt mindre søl når du holder på inne i stua. Sånn. Og da finner du frem de kålfrøene som du føler for, om det er savoykål eller spisskål. Og så setter du ett eller to frø i hver plugg. Dekker de med jord. Sprayer på med vann. Hold det fuktig helt inntil spiring. Etter hvert som kålplantene spirer og sånt, så er det veldig viktig at de får mye lys. Så plasser de da gjerne i et vindu der det er lys. Om du føler da at plantene strekker seg veldig mye mot lyset, tilfør gjerne litt ekstra belysning i form av vekstlys. Etter hvert så vil du da få deilig flotte kålplanter som er klar for utplantning. For eksempel savoykål. Og da er disse her helt eksemplariske klar til å plantes ut i din hage. Da setter du de med gjerne 30 cm mellomrom. Gir de godt med gjødsel utover sesongen. Husk å vanne kålplanter jevnlig, og er det varme sommerdager, da må du i hvert fall vanne. For tørker kålplanter generelt opp, så vil de stoppe å ta opp næring fra jorda. Og da vil de også stagnere i vekst, så hele veien holder jorda god og fuktig til kålplanter. Ellers er det ikke så mye annet å tenke på. Bare nyt synet av flotte planter som vokser veldig fort, som gir deg mye glede i en kjøkkenhage.